Men forretten skal ikke spises her. Du skal ha med suppa på tur. Ja, vi skal jo da spise forretten ute. Ah, stas. Så bare tar vi det opp på termos, og så rasper vi opp i de ferske grønnsakene. Ja, kult. Hvor lenge skal dette koke? Nå skal det koke til helt til vi skal på tur. Jeg skal putte opp litt grønnsaker og løk litt senere. Men salt og pepper da? Nei. Nei. Man får all smaken fra råvaren. Uansett hvor god kraft du koker bare på kraft og grønnsaker, så bør man også bruke salt og pepper. Men det kan være lurt å vente, altså kok kraften, la den redusere inn etterpå, så du får konsentrert smakene. Men da vil du også oppleve at hvis du ikke bruker salt og pepper, så vil den bli litt sånn emmen og ja, uklar i smakene. Salt liksom strammer den litt opp og gir den mer edge, og er rett og slett en smaksforsterker og henter frem alle smakene som ligger der, og tydeliggjør de. Hvem har du lært dette av da? Å kutte gulrøtene. Nei, å lage buljong. Buljongen? Ja. Det er jo kokekraft, det er vel... Det er jo pappa som okay. har laget mye kjøttsuper og ja. Sånne ting. Ja, jeg skjønner. Er du glad i stangselleri? Jeg er veldig glad i stangselleri, ja. Ja. Prøve smaken bit da. Var det bra? De var veldig gode. Hvor mye skal du ha, da? Jeg husker ikke hvor mye jeg skal oppi. Men du... Vi bare tar så mye. Ja, men du, den der dusken der... Hva er det du gjør nå? Her står du og tygger på maten, og så kaster du den i gryta, og det skal gjestene spise. Nå skal vi lage en rødbetsalat. Ja vel. Og når vi var handlet, så tenkte jeg skulle kjøpe kokerødbetter og sånt. Da. Ja, men... Det er ikke dette er vanskelig å koke rødbetter, men nei. Det tar veldig lang tid. Tid er penger. Så når det var juksa her, så kjøpte vi ferdigkokte. Der har jeg juksa litt. Ok, vis oss. Så jeg kjøpte en sånn igjen. Ja, er det lov da? Så jeg kjøpte de. Ok. Så det er egentlig sånn nei-nei. Ja, ja. Men jeg trenger jo ikke si det her til gjestene, i sånn nei, nei. Forhold til poeng da. For de tror jo at dette er helt fersk. Nei og nei. Terje. Dette er nesten flaut. Her snakker du så mye om at det skal være naturlig og økologisk, og så kommer du med den salaten der sånn, og så skal du blande det, og så skal du ikke si den til gjestene dine. Pum, pum. To skudd i hver fot.